blir på at du satt på oss og stiller av som var kanskje meg selv. Hei. Hei. Gud, det var faen ingenting. Helvete, ass. Ja. Som det gjør alle deres. Straffe igjen? Hva faen meg gir da? Nei, faen meg, ass. Nå var jeg lignet opp fra noen andre filmen, bare straffe seg. Jeg fikk ikke ha noe flere ganger enn jeg der. Aff. Det går bra, nå. Inge. Jeg var en fanva, Inge. Ja. Opp da. Nei, faen, hva er det langt? Åh, det er nære. Ja. Men... Åh, faen, ass. Ja da. Nydelig. Det var plassøringsskudd, faktisk. Med sånn... Det har regnet seg som brassere, hæ? Nei. Ja. Typisk. Når vi angrep. Corner da. Så gjør han det driten her, ja. Skjøtt. Ja, da. Oi, da. Ikke det? Ja, det gjør han her. Måtte sparke barn foran. Ja da! Det er nice. Jeg har flyttet på nå, jeg vet ikke. Jeg vet ikke, borti noen gang. Nei, jeg tror ikke. Faen. Der skal jeg med meg. Faen. Stoppa inn, ja da. Alle. Det er så bra antall keeper. Nice. Du sa med Bjørn, eller? Nei. Ja. Nei. Hva faen var det bra at den ble med? Ja, jævla bra. Helvete. Fy faen, det ræva kiwi. Ja, det er dårlig. Ok, de var litt klam. Nei. Fy faen. Lille. Kjip. Putt den ned. Faen, ass.
Å, svarer jeg en gang i sted. Ja. Litt kortere nå. Der, Jøtta! Satt den. Den, ja. Det gikk opp der. Nei! Fint. Faen, han ber tida, yes. Ja. Det var en lob, den var jævlig svak. Men da var det sikkert for at det hadde vært voldelig. Ja. Faen. Faen. Well, that's a fantastic clearance. He rose to the occasion and saved the day. Der, ja. Ja, herlig. Han klemte en av den på utkøpferen også, egentlig. Skjønner ikke hva han kan finne. Nei, der, ja. Det var ikke noe. Nei, faen. Ja da. Fy det. Ja, det var bra. Ikke på laget igjen på stekken her. Nei! Var det jo en. Faen. Offside og alt. Faen, så nær jeg. Ja, det var nær jeg.